Her kommer en liten sånn opppakning hva jeg skaffet meg på hun som hobby den siste gangen jeg handlet der nå. Skal sies at jeg har et samarbeid med dem. Men jeg er kjempefornøyd med både servicen og utstyr og alt som er på hun som hobby. Jeg kan bestille den ene dagen, og så går det gjerne en dag eller to, og så har jeg det i postkassa. Du kan også nå faktisk hente det på lageret dem selv i Oslo. Du kan bestille, og så får du melding om når du kan komme og hente. Genius. Det første jeg har skaffet meg, det er en stund siden faktisk, men jeg har testet litt, for jeg, liksom ville, jeg klarte ikke å se på meg at den egentlig var noe kul, men jeg tenkte jeg må prøve. Det er den her. Det ser jo ut som noe helt annet. Jeg skal legge linker under, så kan dere få se hva det er. Det står Nerf på den, og det jeg falt ut for nesten en av den, for det stod Nerf på den. Men det er ikke bare derfor, altså. Greia er at jeg setter tennisballen her, og så setter jeg den fra meg, og så tråkker jeg hardt på den, og da skyter ballen fart. Og Valborg synes den jeg har vært konge, men planen min var vel egentlig at jeg trodde kanskje... Valpene vil være med. Planen var egentlig at jeg trodde at det var en sånn greie som du tråkket på, og så at kanskje Valborg lærte seg å legge ballen opp igjen, og så kunne jeg stå og tråkke. Men det var det ikke. Jeg må fysisk bøye meg ned og trykke ballen inn i. Det er helt greit, og så misforstår meg rett. Og det er kjempefin trening og sånn. Misforstår meg rett på det nå. Og for meg som har vonde skulder, så var det egentlig perfekt. Sånn sett. Men! Jeg kunne vel slett at det var egentlig bare å kjøpe meg en sånn ballkasterdings i stedet for. Fordi... Den var kul. Men den går ikke noe lengre enn ballkasteren. Og ballkasteren gjør at jeg trenger ikke nødvendigvis at den... Ballkasteren holdt jeg på å si, men jeg kan på en måte gjøre sånn, og ballen går like langt. Det neste jeg har skaffet meg er en sånn bag. Fordi at jeg har jo med meg, drar rundt på sånn... Ok. Bag. Og den ser sånn her ut. Og det jeg likte med den var at den var ikke sånn kjempestor. Og jeg som har en tendens til å overpakke noe voldsomt og ta med omtrent alt jeg har av utstyr hver gang jeg skal trene, det er ikke nødvendig. Og den her var egentlig genial. Den var plass til det jeg egentlig trengte, og det følte med. Og du kan på en måte bære en sånn her. Det var glidelås rundt, så du får den til lokken. Og det var følte med en sånn her, så du får hekta den over skuldrene. Så den var faktisk litt genial, den likte jeg. Nå glemte jeg å sjekke om det var flere farger og sånn, men det ble den. Og det er egentlig helt greit. Og så kom det masse boblekast. Jeg digger boblekast. Så jeg nesten boblet ferdig alle boblene som kom. Så det er den her. Doglick mat, eller hva det er for noen ting. Det er triksvis dette her. Snack toy heter det, ja, faktisk. Ok, greia er at det er jeg som fullfor med hånd. Jeg trykket den her full av hånd, og så ga jeg den til Valborg. Jeg har testet den ene allerede. Jeg likte at det var sånn anti-skli under. Når jeg satt den på teppet, da sklei han rundt selvfølgelig. Men når jeg satt den på gulvet, så gjorde han faktisk ikke det. Hun brukte lengre tid på å få opp maten sin, og så var det ikke sånn kaste i seg greie. Hun brukte liksom tid på å få det opp av det her, det likte jeg. Så, og så har jeg testet en gang hvor jeg har blandet ut noen godbiter og noe vann og noen greier og greier, og så stappet jeg inn i fryseren. Nå glemte jeg å sjekke om det skal, kan kastes i fryseren, holdt jeg på å si, men denne funket faktisk til det. Både denne og den andre. Den andre er ikke sånn hvit kant rundt. Denne var det det på. Og så ga jeg det når jeg skulle ut, sånn at jeg visste at hun skulle være alene hjemme litt. Og da var Valborg opptatt av det jeg gikk ut av døra, og da var hun fornøyd. Så sånn sett så funket det veldig bra. Det neste. Det er jo nå, akkurat nå, så er det faktisk 4 varmegrader og bøttregn, men det er masse snø. Føre ut deg helt på trynet. Det er jo greit å gå tur av, men sånn sett. Og det gjør vi en del av også. Men! Jeg har kjøpt en del av de her tenkespillene. Den her var ny for meg. Så det kommer en egen video med forskjellige typer av de spillene her. For nå begynner jeg å få en del forskjellige. Dette her er level 1. Så den skal vel til og med jeg klare å skjønne. For det tok litt tid før jeg faktisk skjønte hvordan det fungerte. Men putte godbiter oppi, og så skal bikkjene liksom løse hvordan du kommer seg ut av det. Jeg har en sånn activity mat, hvor du bretter ut matta, og så kan du ha forskjellige spill på den. Men jeg blir liksom aldri helt venner med den. Mens de her likte jeg veldig godt. Det minner meg litt om de Ottosson-lekene eller noe sånt, men på langt nær ikke så dyre som dem. Så det her er faktisk en ok pris på. Den her, den gleder jeg meg til å teste.
Jeg ser for meg Valborg kan klikke litt på den, faktisk. Du, det er 8, 10, 15, 20 baller på deg. Ta en hver i stedet, da. Den her, strategigreier, og den her minner meg litt om den Ottosson-greia, men som sagt da, prisen er på langt nær like ille som de treleikene til Ottosson. Og den siste av de spillene var den her. Og den minner meg veldig om den Ottosson-leika jeg har, og men nok en gang ikke på langt nær like ille pris. Så var det den her. Det her er en Air Cleanse Anti-Allergen Spray. Fanger og neutraliserer allergenpartikler i lufta. Nå er ikke jeg allergisk mot hund, men jeg legger merke til at når hundene er våte, noe som de da ofte er i en sånn setting nå hvor det bøtteregner og 4 varmegrader og masse snø, så kjenner jeg at jeg kan finne på å klø litt i øya og sånn. Jeg har ikke testet den enda, men det jeg har hørt veldig bra om den her. Så for best testresultat, spray i store mengder over rommet med en hastighet på 1 spray per 5 kubikmeter. Jaha, at det fanger og neutraliserer allergenpartikler i lufta for pollen, husstøvmidd og muggsopp. Så den her, den må vi jo teste. Det er et lite must. Og så det siste jeg kjøpte, men jeg kjøpte faktisk 4 stykker av den. Fordi her, det her har jeg sett etter en stund, og det har irritert meg at jeg ikke har funnet. Jeg har brukt litt sånn tuppevar og sånn, men jeg ble liksom aldri enig med meg selv om hvem jeg ville bruke og sånn. Og det er bokser til å ha godbiter i, men de er airtighte. Med sånn gummikant rundt, og så smikker den igjen, og så sitter den. Og det betyr at når jeg for eksempel da tørker godbiter selv, eller har de fra godbitene fra Wolf som jeg bruker 99,999% av tida, så blir de ikke ødelagte. Og det er, jeg synes det er konge å bare ta med seg sånn om å putte i baggen eller i sekken min, og så ta med seg på trening. Så jeg kjøpte faktisk 4 av de her, fordi at jeg har, da har jeg muligheten til å veksle litt på godbitene. Og det er vel Trixis, bobleplast. Det var det vi hadde for denne gangen, så hvis du er interessert i å følge oss videre for flere videoer og flere videotips og flere produktvideoer som vi, produkter vi tester, eller treningsvideo fra oss, vlogg kommer også etter hvert, så må du trykke på subscription, så får du beskjed om når vi kommer med flere videoer. Så ta-ta! Wow. Og så er det den her. Oi, det åpner, ja. Den her, den er også gledet meg til å teste. Kjempeenkelt å gjøre noe fornuftig med valpen som er våkne. Jeg la inn 8 baller, og det er 8 valper, så skjønner de ikke at det var en til hver. Bobli. Nei, så jeg digger faktisk de her. Det var det vi hadde for denne gangen. Så hvis du er interessert i å... Hadde du noe du skulle sagt? Hadde dere noe du skulle sagt? Det går ikke an å vise frem godbitbokser og så ikke gi noe godis, liksom. Hæ? Nei, det går ikke an å ha sånn og så ikke gi noe godis. Hæ? Nei, det går ikke an. Dere, du må varte dem opp en blooper. Ja, pass. Ja, legg det. Legg det. Legg det. Sånn, ja. Her er denne sprayen, da kommer jeg.